bildet der. Og skal si litt om situasjonen i bransjen, som er ganske alvorlig. Og så skal jeg gå over til å snakke litt om, eller egentlig ganske mye, om det som kanskje noen av dere har hørt om fra før, nemlig saken om flerbruksskipene i Nordsjøen og lovvalgesituasjonen for deg. Så det er egentlig utgangspunktet for forslaget. Og så skal vi se om at lyden synker. Ja, takk Kent for en liten her. Jeg heter da Omon Stokka og ble på landsmøtet i 2014 valgt inn i forbundsstyret til Industri Energi sitt arbeidsutvalg, så jeg sitter da på fulltid i Industri Energi. Før det så hadde jeg da forhandlingsansvaret for operatør Børing og forpleining i Industri Energi. Men i alle fall, hvis vi begynner med situasjonen i bransjen og hva som skjer nå, så er det jo sånn at det er 1 milliard forskjellige forklaringer og 1 milliard forskjellige analyser på hva ting har skjedd som det har skjedd. Og da er det jo greit å begynne med hva det som har gått gale. Og først av alt, jeg var på årsmøtet til Ekofisk-komiteen, nemlig fagforeningen i ConocoPhillips, og da sier en av ConocoPhillips-sjefene at verdensøkonomien er syke og trenger ikke like mye energi. Det var hans forklaring. Og så har jeg satt en stjerne på den forklaringen hans, for jeg skal komme tilbake til den forklaringen litt senere. Men det vi vet er at tidligere så sto OPEC, altså organisasjonen på oljeeksporterendes land og produserendes land, på mer enn 50% av verdens produksjon. Og de åpna og strupa for å holde da oljeprisen sånn som de ville ha den. Det som er skjedd nå er at OPEC har åpnet kranene, men samtidig så står de på mindre enn 40% av verdens produksjon av olje og gass. Det vet vi, men det som egentlig har vært litt under radaren i Norge da, når vi snakker om oljepris, det er hva som har skjedd i USA. For i USA så har de da satt i gang med produksjon om noe som heter skiferolje, om noe som heter skifolje, så dere vet godt hva det er. Og så har jeg med to bilder av dette. Det er jo ikke voldsomt fine produksjon av olje og gass det her. Det legger jo da beslag på store områder. Og så er det jo sånn at det her frekingen, der er jo folk redde for to ting. Altså det er jo bokstavlig talt sånn at frekvensen av jordskjelv øker det vi driver med som produksjon. Og så er jo folk redde for grunnvannet sitt. Så dette er jo da politisk betent, fordi det er ikke alle plasser de synes at dette er bra at de gjør det. Men så er det jo sånn at de får hva skal jeg si, arbeidsplasser av det. Så det er på en måte skiferolje og skifergass. Og i 2007 så ble det produsert 5 millioner fat. Og i 2010 så ble det produsert 10 millioner fat. Det er altså da en økning som tilsvarer hele Nordsjøen til sammen på sånn produksjon av olje og gass. Så økningen har da vært, for å si det mildt sagt, ganske sinnssyke. Og dette har jo de hatt opp, fordi amerikanerne vil ikke være avhengige av import for å få inn olje og gass til på en måte sine markeder. Men det er noe greit. Nå er vi tilbake. Jeg er på skiferolje og skifergass i USA. Og et interessant parentes del er jo at hele Snøhvit-prosjektet ble jo lagt fordi jeg skulle eksportere gass, LNG, til USA.
Og da hadde en jo ikke regnet med at skiferolje og skifergassproduksjonen skulle eksplodere sånn som han gjorde. Så hele forutsetningen for Snøhvit-prosjektet er jo da litt annerledes nå enn det var før amerikanerne begynte med det. Og så hvis vi ser da på det totale bildet av globale produksjon og globalt forbruk, så kan vi huske det han ConocoPhillips fyren sa om at forbruket ifølge verdensøkonomien var på vei ned. Så ser vi at tvert om så øker det jevnt og trutt. Men ser på produksjonssiden så har det bare eksplodert, og det er jo da skiferolje og skifergassen i USA i stor grad som står for. Og så kan vi begynne å diskutere Iran og Saudi-Arabia etterpå. Og når det gjelder oljeprisen, så er det jo en læresetning som egentlig er ganske god, og det er aldri stolt på eksperter. Du skal prøve å forutse og fortelle hva vei oljeprisen går. Her ser dere da den faktiske oljeprisen i grønt, og det de har tippet den skal bli i stiplet linjer. Så de bommer hele veien. Så det er bare en læresetning, det er egentlig å begynne å tenke selv og ikke stole på eksperter. Det er sikkert bare at alle her har like forutsetninger for å tippe på oljeprisen enn det her ekspertene som går ut og så snakker i TV-en. En annen ting som alle glemmer å prate om i Norge, som må ha innvirkning, ganske alvorlig egentlig, det er jo da råvareprisene på andre råvarer enn olje. For her ser dere da at prisen på jernmalm og prisen på kopper, den prisutviklingen, den er omtrent identiske som det den er for olje. Og det er det ikke mange som prater om i Norge, men det er avgjørende for hva vei oljeprisen går. Så hvis en skal på en måte analysere og se på oljepris, så må en også se på jernmalmprisen og kopperprisen. Og så er det jo sånn at dette ikke handler om grafer da. Oljeprisfallet handler ikke om grafer, oljeprisfallet handler om folk. Og det er nye tider nå, og de her overskriftene her får vi jevnligt. Om oppsigelser, permitteringer i avisene, og så kjenner jo vi folk som mister jobben, og hva det går gjennom på privat. Vi vet, og dere vet, at det er ganske mange som har alvorlige samtaler på kjøkkenbordet nå. Vi vet at det er ganske mange som lurer på hva de skal gjøre med huslånet sitt. Vi vet at det er mange som tenker, ok, må jeg flytte hva med ungene mine? Kona jobber kanskje da 20-30% i kommunen, eller partneren. Hva skal vi gjøre med det? Har hun sjans til å trappe opp? Det er ganske hardt arbeid i kommunen. I helsesektoren spesielt. Og så videre, og så videre, og så videre. Og det er dette oljeprisfallet handler om. Oljeprisfallet handler om. Ikke grafer og dollartegner og sånt. Og det vi vet er jo at selskapene har tjent groteske penger, mens oljeprisen har vært hvor høy. Det er helt latterligt hvor mye penger oljeselskapene, boreselskapene, oljeserviceselskapene har tjent, mens tider har vært gode, og oljeprisen har vært høy. Det som er så sjukt, er jo at shit rolls downhill, og det er vanlige folk som må betale prisen i det dårlige tider. Både på grunn av at en mister jobben sin, men også på grunn av at de arbeidsoppgavene som en tidligere hadde, må kanskje færre gjøre med samme mengde arbeidsoppgaver. Så det er da vanlige folk som må betale prisen, mens selskapene har tjent groteske penger mens oljeprisen har vært høy. Vi vet jo at, Og så begynner jo selskapene å slipe knivene nå, og benytte sjansen til å restrukturere, så det heter på fint. Restrukturering heter jo på norsk å gjøre det verre for de som jobber i selskapet, sånn at selskapet skal tjene mer penger. Det kan ha mange forskjellige ansikter. Det ene er jo at færre folk må gjøre det samme som flere gjorde tidligere. Det kan bety, sånn som jeg
snakket med en i forrige uke, som mistet jobben i et oljeserviceselskap. Og på vei ut porten på verkstedet, så fikk han beskjed om at hvis du bare ringer til dette bemanningskontoret her i Aberdeen, så skal vi få deg inn på verkstedet, men nå er det de som betaler lønnen din, og så betaler vi til Aberdeen. Det er de nye tidene. Og vi mangler ord, mener jeg, en klare stemme, som på grunnleggende vis kan gi et alternativ ut av dette. Ja, vi snakker fra fagforeningene som sier om økte permitteringer, vi snakker om plugging av brønner, og alt det her er viktig da. Men snakker vi egentlig om hvordan norsk sokkel skal organiseres? Finnes det en mer fornuftig måte å drive norsk sokkel på, som er mer forutsigbar, som gir mer igjen til land og folk, og i form av forutsigbare arbeidsplasser over lange tid? For vi kan ikke leve med en sånn en, at alle oljeselskapene springer flokkmentalitet. Og det var en som sa det at oljeselskapene og hele bransjen er omtrent som sånne troster som sitter på en linje, vet dere, sånn telefonlinje. Og hvis den ene begynner å bruse med fjerne, så begynner alle andre å bruse med fjerne etterpå. Hvis den ene begynner å kakle, så begynner alle andre å kakle. Og hvis den ene bestemmer seg for å fyke, så fyker alle andre ord. Det er på en måte ikke vi kjente med. Og den stemmen som kan komme med gode alternativer, mangler vi kanskje. Det er en stemme som jeg mener fagforeningene burde hatt. Så, men det er da et oppfordring til dere, til å være egentlig mer aktive og komme med gode ideer til hva vi kan gjøre, utøve utvidet permitteringsregler, og at vi skal se at vi skal plugge brønner, for det gjør vi allerede. Men skjønner dere litt hva jeg mener da? Ja. Og så er det et nytt alvor nå. Og det merker vi ganske godt. Vi merker det på de eldste blant de tillitsvalgte i industrienergi. De har plutselig begynt å trimme. At de, der de tidligere ikke trimmer, så har de nå begynt å trimme for å på en måte komme seg gjennom dagene. Fordi masse oppsigelser, det gjør noe med. Men sitt andre så har begynt å drikke litt mer. Enn de gjorde før. Så det er et nytt alvor nå, og det er ganske mange av de tillitsvalgte i industrienergi som har veldig tøffe dager. Jeg vet ikke om dere leste det på om Aker Subsea, det var vel i går eller i dag, på offshore.no. Det er nye, etter faen jeg, 600 jobber skal bruke. Det er på en måte en ny runde med nedbemanninger. Så våre svar nå er jo da forsvar. For det vi vet er at arbeidsgiverne bruker alle anledninger til å angripe av våre rettigheter. Nå er jo dere på en normallønnsavtale. Men alle plasser der de har lokale særavtaleforhandlinger, så er bedriftene over de som noen hauker for oss å se hvordan de kan spare penger. Vi går inn i et ganske krevende tariffoppgjør for hele bransjen. Og i tillegg til dette da, så er det sånn at folk som mister jobben sin må leve med en slags sånn, hva skal jeg si, ikke uttalt følelse av at mange mener at dette hadde de egentlig bare godt av. Det her jævla oljearbeiderne, de hadde på en måte litt godt av oss å på en måte få en liten smekk på fingrene. De har tjent så godt av lange friperioder og sånn. Til og med vitser om det på TV. Så, og for en da som lurer på hvordan han skal forsørge familien sin, så er ikke det noe kjekt i det hele tatt. Jeg har en kompis som jobber på flyterigg og er nå blitt arbeidsledige. Han ringte meg fordi nå går han på en måte for ekstra turer da. Og så ringte han meg, og det her er en barndomskompis jeg har kjent veldig lenge. Jeg vil ikke at dere skal vise dette hvis dere skal vise det. Men han ringer meg da fra havet, og så sier han, men jeg må ha et råd av deg. Så sier han, hva er det nå? Hva er vår kompis av siden med var i sandkassen? Så sier han, du, og han er jævla solide bak det. Og så sier han, du, alle på skiftet vil ha meg som verneombud. Og jeg vet at jeg kunne gjort en god jobb som verneombud også. Men nå reiser jeg bare og så er jævla løshora her på ekstra turer.
Og hvis jeg skal være et godt verneombud, så kommer jeg til å si ifra når ting er gale, og jeg kommer til å stoppe arbeidet når det trengs. Men jeg vet jo at sanksjonen på det er at jeg ikke får telefon neste gang. Det trenger folk. Hva råd gir du meg om? Og da må jeg sitte her i telefonen som på en måte fagforening, jeg er jo liksom fagforeningskompisen hans. Og så må jeg si til han, jeg skjønner jævla godt hva du snakker om, og jeg vet ikke alt. Jeg vet ikke om akkurat nå er det beste tidspunktet for deg å bli verneombud. Det sitter jævla lungt inne og forteller folk, altså. For jeg vet at han ville gjort en sinnssyk jobb som verneombud, og alle vil ha en som verneombud. Men da er resultatet at vi går glipp av et kjempeflott verneombud, og arbeidskammeraterne hans går glipp av det, fordi han da går på ekstra turer. En annen, han jobber opp på flyteri, det er jo flyteri oljeservice, og har blitt truffen av oljeprisfallet for hardest. Dette vet jo dere alt om også. Og han ser det at nå driver han også skruer på traktorer og gravmaskiner på bønder rundt omkring på Karmøy. Og vi kan jo da, man har lagt et enkeltmannsforetak bare for å få litt penger inn i kassen. Og det er på en måte det nye alvoret da. For mange av våre medlemmer, og mange i våre bransje. Og så er det jo spørsmålet da, til alle de her miljøfolk også, som sier at nå er dette en god sjanse for at vi skal på en måte stoppe av eller stenge av oljeproduksjonen på norsk sokkel. Og det er jo for å si det på TV uten at noen får spørre dem da. Hva olje er det dere egentlig vil ha? Vil dere ha olje fra den norske kontinentalsokkelen? En olje som er underlagt demokratisk kontroll. En olje som på en måte gir hele vårt land overskudd og penger. Og som er kanskje den mest demokratiske olje i hele verden. Eller vil dere ha oljesand fra USA? For det er alternativ. Men det er ingen som spør dem om det. Eller så kan du spørre dem, vil dere ha diktatorolje fra Midtøsten? Vil dere ha at verdens jævla oljeforbruk skal dekkes av folk som kapper håret av folk som er uenige med seg. Eller vil dere ha den demokratiske oljeomhavn? Ingen som sier det. De kan få stå på TV og si det, uten at det blir motsatt. En ting er på TV, men en ting jeg også har lyst til å si til dere nå, er noe som jeg har tenkt jævla mye på. Og som jeg sier med hjertet da, og det er at den vanskeligste jobben i norsk fagbevegelse, den aller vanskeligste jobben i norsk fagbevegelse, det er jobben som blir gjort av lokale tillitsvalgte akkurat nå i oljebransjen. Det er den aller verste jobben og vanskeligste jobben som finnes i norsk fagbevegelse. Fordi når vi får en oppsigelsesak inn til forbundet for eksempel, så er jo det vanskelig fordi det er juss, og det er vanskelig fordi du skal i forhandlinger, det er vanskelig fordi du skal i retten og bla bla bla. Men det er ikke vanskelig fordi vi kjenner det ikke på samme vis. Det er ikke en av våre arbeidskammerater, det er ikke en som har gjerne drukket øl med, en som en blir jo på en måte, sier det aldri høyt, men en blir jo litt glad i arbeidskammeraterne sine, som mister jobben. Så den vanskeligste jobben i norsk fagbevegelse er jobben som blir gjort av min kalle tillitsvalgte, og det er god holde å si til dere, er at dette er lett å glemme jo høyere du kommer i systemet. Fordi det kan være sånn at hvis på en måte jeg er på et sånn important møte med noen svære karer, så tenker jeg at jeg er så jævla viktig, og at det er vanskelige avgjørelser jeg måtte, det er bare piss. Det vanskeligste er når du ser at arbeidskammeraterne dine har problemer, og de spør deg om hjelp, og du må gi dem et fornuftig svar. Det er det vanskeligste. Og så har vi jo lyst til å si at de tillitsvalgte i Rowan, i kanskje den vanskeligste perioden i klubben sin historie, har blitt utsatt for det kanskje nedrigeste angrepet forbundet har sitt på lenge. Grunnen til at jeg sa nedrigste angrepet var fordi jeg skulle finne det kjipeste ordet som finnes uten å banne. Så googlet jeg det. Og fant ut at nedrig var liksom helt unna all jævla verdighet som finnes da. Det er som å skyte folk i ryggen også. Det er nedrig. Fordi det vi vet er at det er en tid der de tillitsvalgte i Rowan og andre foreselskaper
må ta inn over seg de nye kravene til kontraktene som oljeselskapene stiller. Det vet vi. Vi vet at klubben er fulle i nervøse medlemmer som leser offshore.no hver eneste dag, og som er på Facebook og ser hva andre oppdaterer, som snakker med kompiser i bransjen, som er skitnervøse for jobben sin. Det vet vi. Og så vet vi også at klubben må ta inn over seg sikkerhetsspørsmål. Det er jo verneapparatet som på en måte i første rekke har det, men det er jo på en måte en del av fagforeningens arbeid å ta vare på sikkerheten til sine medlemmer. Og det er utfordringene det gir i nedgangstider med nervøse medlemmer og nye kontraktsinngåelser. Og så har vi da spøkelser, nemlig da nedbemanninger og folk som må gå. Alle de her tingene her må det tillitsvalgte i rollen jobbe med, tenke på, ikke bare på kontoret, hive meg over faen til alt, svare på telefoner om alt det her. Og så i tillegg til alt dette, så er det sånn at klubben tar en for hele bransjen, nemlig spørsmålet om secondment. Altså at folk fra den internasjonale delen av selskapet blir utleid til den norske delen av selskapet, og dermed sier at det er faen ikke greit. Dette er noe som kommer til å treffe hele bransjen som et jævla godstog. Og så tar jeg nå og går rettens vei for å avgjøre at dette er ikke lov, dette er ikke måten å gjøre det på. Uansett hva nasjonalitet det hele snakker om. Og så drar SAFE opp det nasjonale kortet, og sender ut en e-post der det omtrent står Norge for nordmenn. Og jeg kunne kanskje forstått det hvis det var på en måte andre argumenter, men når de begynner å dra det nasjonale kortet og fiske i det her jævla klimaet her, så er det så nedrikt som du kan få Norge til å bli. I en tid der en trenger samarbeid, så bidrar de til å spre løgn og splittelse. I en tid der en trenger kloke hoder som tenker sammen, som opptrer, som på en måte finner ut hvordan vi skal gjøre dette til beste for alle, så opptrer de som jævla brushover. Ja. Og ikke fordi de har en snøballs-sjans i helvete for oss å komme og gjøre noe med argumentene sine, men de gjør det rett og slett for å stjele med dem. Og dette er på en måte kanskje, ja, det nedrikkeste som jeg har sett. For det var siste gang i dag, jeg bruker ordet nedrikk. Nå har jeg lært mye. Arvid? Nei. Er bror din? Så, dette er noe som vi har diskutert jævla mye i industrienergi. Og som vi har på en måte tatt opp med SAFE-greier. Og i dag er det tilfeldigvis briter som er på de her secondment-avtalene. Vi vet i andre klubber, så er det nordmenn. Hvis vi ikke tar et oppgjør i den... Så det er egentlig da oppløpet til det jeg skal prate mer om nå. Nemlig norsk lov på norsk sokkel. Og flerbruksskip som blir... bemannet av arbeidere ut forbi norsk lov. Og skal vi begynne å snakke om flerbruksskip, og skal vi begynne å snakke om denne bransjen, så er det jo greit å vise frem et skip. Dette er da et skip som er eid av DOF. Og når det her bildet ble tatt, så var det på oppdrag for DOF Subsea. Da tenkte jeg senere vore på oppdrag for Subsea 7 og andre. Det er 108 meter langt, veger like mye som 1000 elefanter og ble bygget i 2011. Det her skipet fikk en mørke skygge over seg 23. februar 2015. Og da kan vi la media fortelle historien, og det her nyhetsutklippet fra 23. februar 2015 ser stor ut, men det var notiser i Stavanger Aftenblad og Rogalandsavis sine nettsider. Omkom i arbeidsulykke på båt ved Strandkaien. Like etter klokken 16 lørdag ettermiddag fikk politiet beskjed om en klemmeulykke ombord på en båt som ligger til kai ved Strandkaien i Stavanger.
Mannen pådro seg klemskader etter et arbeidsuhell ombord på båten Skandi-Skansen, skriver Rogalandsavis. Ifølge Stavanger-avisen skal han ha fått et stålrør på rundt 5 tonn over seg under lasting av skipet. Så kan vi reise til Australia. Samme rederi. Firebarnsfar mistet livet på dockskip utenfor Australia. Maritime Union of Australia bekrefter at det var Andrew Kelly, 39 år, fra Newcastle i Australia, som mistet livet ombord på dockskipet tirsdag morgen, australsk tid. Perth Now skriver at Kelly etterlater seg kone og 4 barn under 10 år. Kelly etterlater seg kone og 4 barn under 10 år. Worker injured on Technip North Sea Atlantic vessel. Dette er da fra juni 2015. Following treatment on board, the injured crewman was transferred to Gilbert Bain Hospital in Mervik by helicopter for further treatment. He is now being transferred to Aberdeen Royal Infirmary and is being supported by colleagues. Technip spokesperson wrote in an email. En jeg pratet med kjente han fyren der, var en nordmann. Og han sa at han våkna opp. Datter fikk alvorlige hodeskader. Våkna opp og begynte å prate norsk til sykepleierne, fordi han trodde han var i Norge. Men så er det jo sånn at du får sånn festivalbånd på sykehus, og da så han at det var på engelsk. Og så skjønte han at han var i England. Og så skjønte han at han hadde vært vekk ganske lenge. Men det fortsatt ikke på arbeid. Og så kan vi gå til 19. juni 2015. Technip find a deadly accident. Technip admitted Friday to violating health and safety regulations in the case of our rigger, who was crushed to death by a winch while working on a support vessel to die with them. Mann som ble knust av en winch. Og så kan vi jo spørre oss, ja, men vi jobber jo i en farlig bransje. Vi vet at det er roterende maskineri må håndtere. Vi vet at det er masse farlige løft som skal gjøres, og bla bla bla. Hva er det som gjør dette så skamgale? Hva er det som gjør at forbundet på en måte er så opptatt med dette? Da går vi til Bars til 23. februar 2015 og Skandi-Skansen. Mannen ble fraktet til Stavanger universitetssykehus med alvorlige skader, men livet stod ikke til å redde. 43-åringen arbeidet på offshore-fartøyet Skandi-Skansen, som lå til kai ved Strandkaien. Båten er registrert i Nassau. Arbeidstilsynet er varslet. Og så står det her at politiet og arbeidstilsynet var ombord i båten tidlig i prosessen, og så kommer det som en skamgale. Men siden denne båten er registrert i Bahamas, vil ikke hverken politiet eller arbeidstilsynet etterforske ulykken, bekrefter seksjonsleder Åslaug Høgemark ved Nordsjø Miljøseksjonen i Rogaland politidistrikt. Siden båten er under jurisdiksjonen til Bahamas, er det denne staten som må bestemme om det skal settes i gang etterforskning. Og tirsdag fikk rederiet Dovre Cruise beskjed om at Bahamas har satt i gang en granskning av ulykken gjennom et tredjepartsselskap. Altså da et sånn forsikringsselskap. Det er det. Ja. Det var ikke så, de ville vel etterforske, men de ble jo ikke avfjernet. Ja, det som skjedde, jeg ringte til Åslaug Høgemark i Nordsjø Miljøseksjonen i Rogaland politidistrikt, og så spør om hvordan det hadde skjedd sånn helt rett da. Og da hadde politiet vært der og bistått med førstehjelp. Og så hadde de begynt å etterforske ulykker, sånn som de alltid gjør på arbeidsulykker. Og så hadde de fått beskjed om at nå kan dere bare komme dere av skipet, fordi dette er ut forbi deres jurisdiksjon. Er det en internasjonal lov som sier at det skal være sånn? Ja, det er jo det vi spør. Er det en gråzone? Det er en gråzone. Altså det vi vet er at skipet seiler ut i horisonten, og arbeidsgiver slipper etterforskning på norsk politi og arbeidstilsyn. Selv om skipet er på oppdrag på norsk sokkel, på norsk oljeindustri, og ligger til kai i oljehovedstaden Stavanger. Jeg tror jeg kan begynne når jeg prater om dette.
og prater om den ytterste konsekvensen av dårlig sikkerhet. Fordi når vi ser på TV og når vi hører om sikkerhet i oljebransjen, så får vi et bilde av hva den ytterste konsekvensen av dårlig sikkerhet er. Men det vi vet er jo at den ytterste konsekvensen av dårlig sikkerhet ikke er miljøskader på sjøfugler eller gyteområder for fisk som blir rømt. Den ytterste konsekvensen av dårlig sikkerhet, det er en pappe som aldri kommer inn fra jobb. Den ytterste konsekvensen av dårlig sikkerhet, det er foreldre som mister datteren sin til industrien, altså arbeidere som offres for at selskapene skal tjene penger. Og da skal vi altså til den lovløse, eller den delen av oljeindustrien som er satt ut forbi norsk lov. Ja, det er ganske drøyt. Og det jeg skal prøve å gjøre nå er å forklare hvorfor det har blitt sånn. Og for å forstå nåtiden så må man kunne historien vår oss. Og for å forstå hvor en lov ble lagt, altså hvorfor en lov på en måte kommer i på det norske storting, det er jo politikere som vedtar lover, så må man lese det kjedeligste som finnes i hele videste verden, jeg lover dere. Og det heter da Norsk offentlige utredninger og odelsingsproposisjoner. Det er skrevet av byråkrater. Og kan de putte inn et vanskelig ord en plass? Det gjør de det. Tenker, kan dette forklare så enkelt? Ja, det kan. Så du putter inn et vanskelig ord i stedet for. Så gjør de det. Så må du sitte ved siden av deg med ordbok. Og så må du lese det 1000 ganger for egentlig til å forstå det. Men det er gjerne viktig til å forstå det. For det er det som kommer før en lov blir vedtatt. Og for å se hvorfor en lov er sånn, så må du lese det. Og det er jo da politikere som vedtar lovene. Men så er det jo sånn at politikk er for viktig til å overlates til politikere. Og juss er alt for viktig til at man kan overlate det til advokater. Og grunnen til det er jo at det er jo vi som jobber og virker i samfunnet som lovene eksisterer i. Er dere med på hva jeg mener? At det er jo vi som må forholde oss til lovene. Og hvis det er vi som må forholde oss til lovene, så må vi jo også mene noe om hvordan lovene skal se ut, og da kommer du tilbake til å måtte lese norsk offentlige utredninger og odelstingsproposisjoner. Og så kan vi jo spørre hva lover som gjelder for sokkelen. Og på faste installasjoner så ble arbeidsmiljøloven tidlig gjort gjeldende, og det var fordi en så på det som fabrikker som ble sagt, satt ute i havet. Dere er med på hva jeg mener? At det var et prosessanlegg som du satte på midt ute i Nordsjøen, og derfor var det naturlig at det samme prosessanlegget skulle ha lik lovgivning på land og offshore. Greit. Men det gjaldt ikke på flyterigger. På flyterigger så var det da sånn at rederne bygde flyterigger for å konkurrere på utenlandssokkel. Så rederne så på det her som en sånn mulighet for å tjene penger i utlandet, og bygde da rigger og ville konkurrere på utenlandske sokkel. Og sjømannsloven var gjeldende på norske rigger, og tilsynet var det samme som for sjøfolk. Mens på utenlandske rigger så var det flaggstaten, altså der riggen var registrert, som var gjeldende. Dette var jo da før NIS, som noen av dere kanskje kjenner til, så det her riggeierne sa at dette gikk ikke. Rederne klagde rett og slett på konkurransevridning opp imot utenlandske eide rigger, og sa at dette med konkurrerer med noen som forholder seg til regelverk i Bahama, så det kan vi ikke ha noe av. Mens oljearbeiderne på flyteriggene ville inn på det samme lov, altså den norske arbeidsmiljøloven, med samme tilsyn som de hadde på faste installasjoner. Det var fordi folk ikke så på seg selv som en sjømann når du var ombord på en flyterigg, men de så på seg selv som en oljearbeider. Og derfor ville en ha den samme loven som for oljearbeidere på faste installasjoner. Og så var det også sånn at mange av de båreoperasjonene som skjedde på båring på faste installasjoner var de samme som var ombord på en flyterigg. Og da var det sånn at folk var omfattet av loven når de båte på faste installasjon, men ikke når de var på en flyterigg. Så folk vandret, de samme folk, og gikk ut og inn av lover, og det sa myndighetene at det kan vi ikke ha noe av. Så i 1989 så kom det en norsk offentlig utredning, og i 1991 så kom det en odelsingsproposisjon, og
det førte til en lovendring der flytrikker også ble omfattet av arbeidsmiljøloven. Og så var det en gruppe til, så det var mye balubaen på 80-tallet, som også ble omfattet av arbeidsmiljøloven, nemlig dukkere, det som heter på fint bemannet undervannsområdet. Så da ble flytrigger og dykking omfattet av arbeidsmiljøloven tidlig på 90-tallet. Og så setter jeg stjerner her på 1989, og så er det noe med liten skrift som jeg skal komme tilbake til senere. Bare husk på det. Og så var det jo sånn at ja, på slutten av 80-tallet og begynnelsen på 90-tallet så datt jo oljeprisen. Selskapene ville de gjøre ting billigere, og de mente at tiden på den gigantiske utbyggingen var forbi, sånn som vi snakket om i filmen. Og de begynte med subsea-løsninger. Og så kan jeg jo si at det var det første gang de hadde følt subsea-løsninger på norsk sokkel. Og dere som er eldst vil vel si nei, må du huske på at for eksempel Frigg-feltet i 1983 ble bygd ut med en subsea-løsning. Det ble jo da bygd ut med dykkere. Men utfordringen deres var da at oljeselskapene var to del. Det ene da var hvor djupt du kunne sende dykkere, og hvor djupt utstyret tålte å stå. Og det andre det var fjernstyring, altså styring over lange avstand. Så det var på en måte de teknologiske barrierene de hadde. Og da sier vi da at norske oljeingeniører gjennomfører månelandinger med jevne mellomrom på hele 90- og 2000-tallet. Norge blir flinkest i verden på dette feltet. Gigantiske moduler blir satt på havbunnen, altså kompliserte høyrisikoprosjekt blir gjennomført på norsk sokkel. Dette er jo det siste skryteprosjektet til Statoil, nemlig Åsgard gasskompresjon. Og setter du Åsgard gasskompresjon på en fotballstadion, så ser vi hvor svære saker dette er. Dette er jo noe som vi viser politikere for at de skal forstå hvor sinnssyke det her saken er som står på havbunnen på norsk sokkel. Og så kan vi jo se hvor mye det kostet. Og da har vi jo det her bildet igjen for at det i Oslo skal forstå det. For de vet jo ikke om, så mye om oljeindustrien, men de vet ganske mye om den norske opera. Og derfor synes vi sammenligningen med operahus var et ganske godt bilde på hvor mye det her har kostet. 42 teknologiens operahus er bygd i perioden. Uten italiensk marmor, uten lysekroner på 50 kvadratmeter. Men med olje og gass under et alvorlig. En litt stiligere graf viser jo litt bedre utviklingen. Og det er da dagsproduksjon på vanndyp større enn 125 meter i perioden 1975 til 2013. Og det ser vi jo også hvorfor en snakker en del om både Brasil og Angola og USA når vi snakker om det her spørsmålet her. Og her har dere de tallene som jeg brukte når jeg satt, fant ut det her operahuset. Så det er ganske mye verdier som blir satt på havbunnen. Det som vi snakker om her er jo at alt dette skal installeres. Det skal repareres, sette på plass, og det skal vedlikeholdes når det går sunt. Og da er jo spørsmålet da hvem som gjør dette. Og da har det kommet en, ikke ny bransje, men det har utviklet seg en ny type selskaper i oljebransjen, nemlig internasjonale undervannsentreprenører. Vi kan godt sette navn på dem. De kommer da fra oljeservice og rederinæringen og blir liksom møtes da som undervannsentreprenører. Og da kan vi putte navnene Technip på dem, vi kan putte navnene Subsea 7 på dem, vi kan ta EMAS, Deep Ocean og så videre. Reach og så alle de her selskapene vi vet om. Og de gjør det med gigantiske skip, og de skipene er jo da så gigantiske at de til og med kaller dem for giganter. Det har du da Nordsjø-giganten, North Sea Giant. For noen av dere kanskje kjenner til, det er jo da Technip som har brukt det blant annet til å sette Åsgard gasskompresjon på plass, og Polarled har vel også det her skipet jobbet med. Nå tror jeg det er på vei til Canada, men det lå i Haugesund, ja. Det skulle skifte noen motorer. Noen NOx-styrer. Ja, uansett. Og det her er da selskaper med en omsetning som ligger ned på et fattig lands bruttonasjonalprodukt. Det er svære selskaper, og nå skal dere få se en ganske utspekulert måte å sette opp et selskap på. Og de undervannsentreprenørene har et kontor i Norge, i Norges land. Og på det kontoret så er det da stilige kontorer, også flotte og stilige glassfasader og sånn.
Ingeniører, det er salg, det er prosjektering, så når Statoil skal ha en løsning på plass, så kontakter de den norske delen av selskapet og spør, kan dere gjøre dette for oss? Og da sier salgsfolk og liksom, de inviterer deg på stilige møter og bla bla bla, og så ender det med at et av selskapene får jobben, og så skal de gjøre det. Og da kontakter de da den britiske delen og spør hva skip har vi tilgjengelig for en sånn jobb som dette. Og der har de da båter og utstyr, og den britiske delen av selskapet fungerer som rederifunksjonen til selskapet. Men det som gjør den praktiske jobben, det som faktisk er ute på norsk sokkel og sørger for at det her undervannsinstallasjonene eller operene på havbunnen virker, det er da vanlige arbeidere, akkurat som oss. Og spørsmålet er da, hvor er de ansatt? De er da ansatt i et bemanningsselskap i Singapore. Det er der kranførerne, det er der sveiserne, det er der riggere og annet prosjektpersonell er ansatt i det her bemanningsselskapet i Singapore. Så vi kan oppsummere da og si at en rigger er da altså bosatt i England, ansatt i Singapore, i arbeid på norsk sokkel, for Statoil, på et skip ifra Malta. Det er fem regelverk på en gang, og det er ingen som klarer å si hva regelverk som gjelder ombord på det skipet når han skal utføre arbeid på det norske kontinentalsokkelet. Og de er der på dagrater, de har bare jobb, penger når de har arbeid. De har ikke penger når de er hjemme. Ja. Hvorfor er det så vanskelig for norske myndigheter å hente suverenitet i krevet at det er norsk lov som gjelder? Ja, det er akkurat det vi spør om. Akkurat det vi spør om. Jeg kommer tilbake til hvor denne prosessen er da. Men så er det sånn at de er på dagrater og ingen har kontakter. Barberte pensjonsrettigheter. Knapt pensjonsrettigheter. Knapt forsikringer. Og de er da fra land som heter Latvia, Polen, Ukraina, USA, UK og så videre. Land med høye arbeidsledighet. Og der ser dere jo grunnen til at folk faktisk orker å jobbe på de her betingelsene. Så det norske undervannseventyret som Statoil og andre selskaper er kry av, det bygges av underbetalte arbeidere. Så unnskyld språket, men det er faen tar meg helt vanvittig, altså. Og her ser dere da et eksempel på en arbeidskontrakt fra Subsea 7, der man har sladda selvfølgeligvis navnet til han karen med hjelmen, men han var en rigger. Men han er ansatt i da Subsea 7 Crewing Services PTE Limited, Alexandra Road, PSA Building i Singapore. Og her ser dere for eksempel at there are no guaranteed days of work for the duration of this agreement. Det er jo da en kontrakt som varer i ett år. Men det er ikke noen garanti for arbeid. Videre så kan vi si at offshore normalrate er jo langt under den norske oljeserviceavtalen. Offshore overtime rate, den er jo ganske fine. Not applicable. Finnes ikke. Company sickness payment. Sykelig. You will not be paid for time lost due to sickness. Governing law, altså den loven som gjelder. The agreement between the company and the employer will be governed by a consultant.